På mange måter lever vi i fremtiden. Utviklingen skjer så raskt at vi nesten ikke legger merke til de gigantiske stegene som tas. På Fakultetet for informasjonsteknologi og elektroteknikk ved NTNU arbeider vi med å teste ideer før de settes ut i livet. Det er derfor vi kaller oss Fremtidsfakultetet. Stadig flere mennesker blir kyborger. Samtidig blir robotene mer og mer menneskelige. Kanskje så menneskelige at de til slutt tar over alle arbeidsoppgavene våre? Diskusjonen rundt kunstig intelligens er en av de viktigste i vår tid. Kunstig intelligens kan gjøre livene våre enklere og mer behagelige, men også viktig å se på de etiske reglene og farene rundt teknologien. Hele verden er snart smart. Men et digitalisert samfunn gjør også at alt og alle kan hackes. Til og med den selvkjørende bilen din. Cybersikkerhet blir stadig viktigere i årene fremover. I en verden hvor nyheter kan plantes og valg kan rigges, så forsker vi på hva dette betyr for både samfunnet og enkeltmennesket. 2 timer streaming hver dag i 1 år tilsvarer utslippene fra en 1 timers flytur. Hvordan gjør vi datakraft mer bærekraftig i en verden med stadig flere datamaskiner? Et Google-søk slipper ut 0,2 gram CO2. Det er kanskje ikke så mye. Men med over 5 milliarder søk hver eneste dag, så er det viktig at vi lager systemer som utnytter energien mest mulig effektivt. Vi kan ikke spå fremtiden, men vi kan bidra til å gjøre den trygg, smart og bærekraftig.